Hello, Papa. Hi, Austin. Hi, Papa. Austin, how do they find? Bye-bye. Kosje mat på middag. Og nå kjøper mor da med stikk. For det veldig spennende. Hallo, Kamia. Hallo, Kamia. Du veldig fin. Men jeg blir veldig fin på kamera. Så har jeg på meg designer, vet du. Jeg har på meg jernbari. Og så har jeg gant bukse. Og så har jeg her sånn habisakke. Og så har jeg sløyfe for Lindex. Men du en sjelden god frask. Ja, veldig sjelden og god. Og det ikke, det finnes bare en til meg, vet du. Ja. For å si det slik. Ja, litt, du, jeg sjelden, for jeg solblå. Og andre første jeg grønne. Ja. Ja, ja. Ok. Jeg bare, hallo kamera. Ja. Ja. Nuss. Ha en fin kveld. YouTube. YouTube.